Jeg brukte nesten to timer i livet mitt på treske gjennom myrer og gjørmete veier for å komme meg til et øde sted som heter No Man's Land her på Tobago. Når jeg kommer her, så er det masse turistbåter og amerikanere. Det er typisk. Det positive med det da var at jeg fikk heik tilbake på en vannskuter. Dagens fangst var på over 30 tunn fisk. Det var alt for mye for meg å spise, så jeg tar med resten til en gjeng som vil være med å grille og campe på strandet hver dag. Her har vi stått opp camp for natta, midt på strandet.